Hei sånn, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så skal vi teste ut en helt ny game mode på The Hive, nemlig The Lab. Ok. Yes. Lobbyen, det var faktisk dritkul. Jeg klarer ikke å bygge noe bedre her, for å si det sånn. Men jeg er faktisk veldig spent på hvordan det her game mode er, fordi at jeg har ikke testet ut dette spillet enda. Ok. Greetings, fellow comrades. Oh, I expected better, but I'm sure you'll do just splendid. Okay. Let's find out what the almighty machine has in store for us today. Okay. Crazy Paige. Rocket race. And balloon pop. Okay. A rather fine selection, wouldn't you say? Well, let's get to it. Beginning the teleportation process. Jeg skjønner, jeg må smile, for det her er faktisk dritkult. Det her er faktisk ganske kult. Ok, yes, Crazy Paint. Use the paint shooter 2000 to shoot crazy paint bombs around the room. Test the bomb must be color will win. Ok, du skal bare spraye rundt, altså, rett og slett. Jeg skal være klar. Ok, paint shooter. Ok, du skal bare skyte, altså, da tror jeg vi klikker, eller det, for det var mye bedre. Bare klikk overalt! Hva som skjer? Ok. Yes, jeg føler at jeg er den eneste her som holder på å gå rundt som en gærning og skyte bare overalt, egentlig. Jeg bare skyter overalt, jeg vet ikke, jeg har egentlig ingen om hva vi skal gjøre, jeg bare går rundt og skyter, rett og slett. Ja da. Jeg tror i alle fall at jeg gjør det riktige. Masse lyder, hører jeg. Det er kult. Ok, yes, så på første plass kom Abdullah Sabti, og på andre plass kom vi, og så på tredje plass kom Crafty Girly 23. Ok, så vi går over til Rocket Race, som er Experiment 2 av 3. Så, mine fuel ores in a hazard zone using your extractor, TM, the mine and fuel to blah blah blah, carry more, ok. Så det her er sikkert det som er fuel da. Sikkert, eller... Åja, ok, så vi må returnere. Stand and press the fuel. Ok, så det er sånn vi skal gjøre, ja. Ok. Follow your compass. Ja, jeg tror det er feil riktig. Kan vi gjøre det med en gang? Nei, det kan vi ikke. Men jeg tror faktisk bare det her som er egentlig fuel. Tror jeg faktisk. Ja, vi får noe skjer nå. Vi må jo springe kjempeland for å ta masse ting også. Men er det større sånn... Hva skal jeg si? Er det større verdi hvis jeg tar noen andre ting, for eksempel? Ok, så du kan grave ni over også, ja. Ok. Og så enkelte ting som tar litt lengre tid. Nå går de her og stjer fra meg, da. Det er jo ikke bra. Det er vi som skal vinne, er ikke dem. Grade C fuel, ok. Så vi må kanskje ha grade A da. Grade B, hva er det A da? Ok, nei, skjer. Det var Abdullah som vant den her, tror jeg faktisk. Og vi kom på andre plass, tror jeg, her også. Ja, vi var veldig nærme da, var vi. Ok, balloon pop. It's time to be a rebel. Pop as many balloons as you can with your trusted laser bow. Keep a lookout for TNT and gold blocks. They give you more points. Most points win. Ok. Yes, vi skal bare skyte TNT igjen. Nei, nå er det... Kom igjen! Ok, prøv å ta for så mange TNT som mulig. Jeg tror kanskje vi kan faktisk klare å vinne her, siden at jeg har en liten... bakgrunn... Nei, så var det den tok dem. For jeg har litt bakgrunn, jeg elsker å skyte med pil og bue, det er kjempeartig. Og så det ser her ut på siden for at vi faktisk skal på vinn. Jeg tror faktisk trikset her er faktisk ikke å... stretch buen helt ut, siden at da øker vi, hva det er, mindre sjansen og sånn. Vi skyter fortere ved å ikke stretche den helt ut da, altså buen, sånn som det her. For den går jo fort litt, uansett. Ok, men du, den traff jo faktisk, så du det? Den traff jo.
Så jeg bare skyter egentlig på været også, jo. For så vidt. Det var gullblokk. Jeg så han. Det er flere goldenblokks her også. Den skal vi ta. Nå så jeg, vet du. Den er min. Ikke din. Den der er min også. Ja da. Ja, men vi treffer ballongene jo. Hvorfor skjer det her? Yes, vi kom første plass, i hvert fall i game nummer 3. Så da er jeg litt spennende. Nå er jeg litt spennende på hva som skjer etter 3 sånne experiments. Ok. Terrific! Come back anytime you want. Yes! Science never ends. Vi vant! Vi knuste dem, rett og slett. Yes, vi knuste dem. Så hvis du har sett, tusen hjertelig takk for å stå på videoen. Du vil klikke på tommelopp-knappen, tommel opp, du finner den under videoen. Og så får du kommentere, du får abonner, og så snakkes vi. Ha det bra.